Ja. Na ja. En bakterie som angriper slimhinna. Det angriper urinveier, det angriper skjede og det angriper endetarm hos mennesker. Det andre problemet er at du trenger ikke å vite at du har sykdommen. Cirka 90% av jentene og nesten like mange av guttene får ingen symptomer og vet derfor ikke at de er smitta. God morgen. Vel, det vil si at du kan gå rundt i årevis og være smittet, og ikke minst, du kan gå rundt i årevis og smitte andre mennesker uten at du er klar over det. Du kan få symptomer. Symptomer hos gutta er kløe i skrittet, svie ved vannlating, utflod. Symptomer hos jenter er også utflod, svie ved vannlating og små blødninger etter samleie. Og hvordan blir du smittet da? Sex, selvfølgelig. Hvordan unngår du å bli smittet med klamydia? Kondom, bruk. Så man trenger ikke å avstå fra noe, men man må beskytte seg. Å, Lars. Tror du det er på pungen? Nei. Du brukte faen ikke kondomet i går. Gjorde du vel? Ja, det gjorde jeg. Men hva til neste fest? Hva? Jeg hadde jo fått det. Det er typisk at dere har hatt dere mot meg. Ja, det er jo ikke så lett. Skal ikke se på den roen, så er det bare en kvar. Jeg vet også. Det er ikke det. Jeg vet ikke om det er så svart. Du får det i halsen, i øyet, vaginalt og... Hva var rektalt? Hva var det sånn? Hva det er? Er det? Ja, men herregud, så over... Det var ikke ord. Det var ikke ord. Nei, men jeg er glad for det, altså. Thank you.
Lars og Julie, testresultatene viser dessverre at dere har klamydia, begge to. Men det virker som dere har kommet tidlig til testing, og da unngår dere infeksjoner og andre problemer. Man kan jo bli steril, men dere er ikke utsatt for det, sannsynligvis, når dere kommer så tidlig til behandling. Så da er det altså slik at behandlingen består i to tabletter som tas på en gang, og 6 uker etterpå, så kommer dere og leverer en ny urinprøve. Det er også flott at dere kommer til testing for å unngå å smitte andre eventuelt. Både konsultasjonen her og tablettene på apoteket er gratis når det er spørsmål om klamydia. Så da blir det en resept til deg, og en til deg. Ok, lykke til. Ha det bra. Ha det.